Jeg synes det er utrolig kjekt å jobbe her som lærling. Jeg begynte jo her i praksis før jeg gikk videre i læreplass. Og alle har tatt meg veldig godt imot. Jeg synes det er veldig gøy å jobbe rundt så mange fine biler. Og jeg synes salgsfaget er utrolig kjekt. Det som er fint med å komme inn her som lærling, er jo at du er i betalt arbeid mens du tar en utdanning. I mitt tilfelle så er det 2 år, så kan jeg ta fagbrev, og videre så har jeg mange muligheter. Ja, det er ikke så veldig mange jenter i denne bransjen her, og jeg synes at dette yrket passer like godt for både menn og damer. Jeg føler egentlig ikke at det er noe forskjell på å være gutt og jente her hos Bertel & Steen. Kanskje det er til og med en fordel å være jente i denne bransjen her. Vi og hele bilbransjen har måttet tenke helt nytt for å rekruttere flere lærlinger til vår bransje. Vi har tett samarbeid med skolene for å rekruttere de som er interessert i bil inn til vår bedrift. Vi er ikke veldig opptatt av karakterbok. Vi er mer opptatt av at vi kan stole på lærlingene, at de kommer presist, og at vi kan forme og utvikle de for fremtiden. Her hos oss tilbyr vi lærlingsplass på flere områder. Vi har i tillegg til salg og service også administrasjon som en av våre satsingsområder. Og vi jobber også ekstra med å få inn flere jenter som er lærlinger her hos oss.